kjøtt for det. Jo, jeg spøtter, jeg fløtter, jeg søppler i bøtte, du hørte. Lufta er som mat for, blir matet av hat og latskap fra alle kanter, et stort antall. Motstand blir blodbad, lukk prat med god tatt. Rocker opp en frivillig, to bars, en god start. Digger jeg og king, og snart en låt klart. Jobb hardt med flow tart, gir deg punchline som få kan. Boy!